Jeg vil ønske dere velkommen til Ranheim kirke. Ranheim kirke, det er det eldste bygget i Namdalen som er i daglig bruk. Det er faktisk over 800 år gammelt. Kirka som står her i dag er trolig ikke den eldste som har stått her. En mindre kirke i tre ble erstattet da det ble krav om en større fylkeskirke. Og det gikk i gang med å bygge i stein. Da måtte man importere byggmestere fra andre plasser. Nå står vi på den sørvestlige delen av skipet i Ranheim kirke. Og vi skal feste oss litt ved den veggen her. Den er laget av kvadersten. Det er marmor fra Nordfjellet i Overhalla. Marmor, den var fin å hogge, og derfor så kunne de lage de firkanta, såkalt kvader, av den. Og den brukte de i alle hjørne for å være sikker på at de fikk dem rett. Men selve skipet, der var det bruddstein. Det var jo før kruttets tid, så de måtte bare finne faktisk sånne steinheller som passet og kjørte det fram. Inne i fjellet er det noe som heter Kjerkbergura fremdeles, og minner om at en gang i tida så var det her de fant stein. Den kirka her lå på en litt utsatt plass. Namsen, den grov og grov i yttersvingen her, og de måtte ha et skikkelig basis. Så de gikk nesten 3 meter ned i botten, i grunn. Og så begynte de å mure det som da ble veggene. Og de ble muret i en såkalt kistemur. Først et lag med stein, så et innrang med stein, og imellom der hadde de småstein og grus og avslag fra bygginga. Ingen vet akkurat når det var at de ble ferdig, men de tror at det må være en plass mellom 1180 og 1200. Det tok altså en 30 års tid da, cirka. Det er en spesiell type kirke som har det samme utformingen og det samme taket. Det er noe som vi kaller den vestnorske, trønderske byggetradisjon. Den kirka var jo 12 meter bred og 18 meter lang i skipet. Og det gjorde de på da en finurlig måte med å lage såkalte saksetak, og det var åpen himling helt opp. Den delen som vi kanskje opplever som sterkest, da, det er jo det koret. Koret er nærmest kvadratisk og har vinduer i typisk romansk stil. Disse har rundbuer i motsetning til de gotiske spissbuene slik man har i Nidarosdomen. Vi vet lite om hvem som bygde kirka, men de etterlot seg noen kjennetegn, såkalte steinhoggermerker. Det var litt artig å tenke på at for 800 år siden så var det en byggmester her som satte sitt avtrykk. Koret, det var jo den delen av kirka som ble først bygd. For den kirken i middelalderen, de skulle alltid ligge orientert i retning øst-vest. Og koret skulle ligge øst. Koret her er det originale, og det må vi rekne med. Det var bygd kanskje omkring 1150. I middelalderen var korbuen mye lavere, noe som hadde med formen på gudstjenesten å gjøre. Alt foregikk på latin, så kirkelyden forsto ikke så mye, og var derfor ikke aktivt med i gudstjenesten. Og de sto i kirka. Det var ikke stoler her på den tida. Men langs langveggene i skipet, der var det en pall. Det var en del av grunnmuren som gikk stakk litt lenger ut. Og der satt da de som var skrøpelige og de som var gamle. Gulvet, det var hardtrampa jord, og så var det lagt steinheller oppå. Og mellom de steinhellene så fant de mynter.
Et av de største myntfunnene i norske kirker er gjort her i Radheim kirke, ca. 600 mynter. Jeg tror da, og det er flere enn meg som tror det, at det var såkalte votivgaver. Det var gaver som ble offret faktisk for et godt liv, en god grøde. Kirkeklokkene har jo vært en vesentlig del av kirka til alle tider. Vi har et segl av Ranheim kirke fra 1344. Seilet viser Ranheim kirke slik den trolig så ut i 1344. Den hadde vinger på mønene, og det var ikke noe tårn. De må ha hatt kirkeklokkene utenfor kirka på den tiden. Etter Svarteløven, 1348-49, så var det kanskje ikke engang halvparten av den gamle menigheten tilbake, og de som var her, de hadde nok med å klare seg selv. Så kirka forfalt helt klart, og det tok nesten 300 år før de kom seg igjen. Men 1600-tallet, det er den store restaureringsperioden for Ranheim kirke. Da fikk vi først og fremst større vinduer, for etter reformasjon så skulle jo menigheten delta i gudstjenester, og da måtte de ha lys. Og da fikk de også benker i skipet, og så fikk de sakristiet, det utbygget i sør. På 1600-tallet så fikk de altertavla, praktfullt stykke altertavle. Og den er bekostet, står det, av soknepresten Peder Resen og hans kone. Altertavla på den tida, de hadde forskjellige oppgaver. Ikke minst så skulle de da minne menigheten om sentrale deler av Bibelen. Altertavla har fire etasjer pluss en sokkel som kalles predellen. Hovedmotivet i predellen er fra da Jesus og disiplene var samlet til nattvær. Ved siden av har man bebudelsen til venstre og Jesus i Getsemane til høyre. Videre oppover veksler det litt mellom motiv fra det gamle og det nye testamentet. Det mest sentrale er korsfestelsen, noe som går igjen på alle altertavler. Alteret i Ranheim kirke har sannsynligvis stått her helt siden kirka ble bygd. Det er marmor, og det er den typen marmor som finnes i fjellet, som ellers kirka er bygd på. Videre, oppover tavla har mange skrevet navnet sitt. Den andre gjenstanden i kirka, som er fra restaureringen på 1600-tallet, det er jo prekestolen. Hvis du ser på den i forhold til altertavla, så er den mer i renessansestil, mye enklere. Det betyr at den kanskje har stått der siden 1500-tallet. Den ble berget i 1878 under restaureringen da, har stått i Trondheim, ble skåret på nytt av en lokal kunstner her, da de restaurerte på 1978-tallet. Så vi kan si på en måte, så er den ny, på en annen måte, så er den et av de eldste inventariene som vi har her i kirka. Hvis vi kikker litt opp der, så ser vi en figur som har en merkelig plassering. Det er egentlig sannsynligvis et bispehode med den typiske velsignede tegnet her. Den sto opprinnelig som en låsesten i den korbuen, men ble hogd vekk på en eller annen måte under restaureringen i 1878. Da man skulle føre kirka tilbake til slik den så ut på 1600-1700-tallet, ønsket man imidlertid å få tilbake denne figuren, og fikk laget en kopi som ble satt inn her over prekestolen. Den ser litt malplassert ut, men det var her Riksantikvaren tillot å plassere den. Ja, herre, er da den nye døpefonten,
Den er laget som en del av restaureringen på 1970-tallet. Ser at den har element fra den gamle prekestolen. Og det samme gjelder klokkerstolen, som også var laget da. 1978 står det vel på den. De gamle kirkene hadde jo sånne avsatser inni kirkeveggen, som man kalte repositorier. I denne kirka her vet vi i hvert fall ett, og det er dette her, som inneholder kirkesølle. Og så er liksom klenodiet her da. Det er den berømte sølvskåla, som ble gitt av kongens broder, arveprins Fredrik, etter at Gerhard Skjønning hadde vært her og fortalt om hvor flink damene i Overhalla var til å spinne og veve og lage sine egne klær. Dette er sølvskåla, som etter statuttene kunne være på bryllupsbordet, og som brura og brudgommen kunne drikke av på visse betingelser. Nemlig at bruda ikke måtte ha hatt annet enn hjemmevevde klær siden hun var 16 år gammel. Det er to lysekroner i skipet. Den eldste og den som er nærmest koret er gitt av kirkeeieren på den tid, Madame Abel Margrethe Meyer. Og den er da fra 1778. Da kirka ble bygd og framover i middelalderen, så var den egentlig menighetens eie. Så kom reformasjonen, og kongen tok alt. Han ble nå kirkas øverste herre. Erkebispegodset, som omfattet så å si hele Trøndelag, det ble da kongelig krongods. Men de dansk-norske kongene, de drev jo stadig med krig. Og de tapte stort sett alle kriger, så Ranheim kirke ble utlagt for salg. Rett og slett, med gods og gull, de måtte følge med. Og det var noen rike trondheimsborgere som fikk tilslaget og kjøpte kirka. Bøndene i menigheten måtte betale en tiendedel. Noe som gikk til kirka, godset og gårdene som hørte til. Så det var en god investering å eie ei kirke. Madame Meyer, ei velkjent dame i Overhalla, fikk tak i kirkegodset og passet godt på kirka si. Men hun var barnløs, og etter henne ble kirka auksjonert bort igjen. Hornemann-familien fra Trondheim ble neste eier, men i 1847 kjøpte kirkesognet tilbake kirka. Da ble det igangsatt en ny restaurering, hvor det blant annet ble laget et galleri for å få plass til flere i den voksende menigheten. Orgel, det ble vedtatt allerede på 1880-tallet, men det manglet penger. Men så kom det da en utflyttet overhalling som heter Elias Hildrum. Han var en vellykket kjøpmann i Namsos, og han ga 4000 kroner til å installere et orgel. Og orgelet ble innkjøpt og skulle monteres her på etterjulsvinteren i 1899. Og så var de på en eller annen måte uheldig med åpen varme, og så fattet de i. Og så brant kirka ned. Katastrofe. Det var diskusjoner hva skulle gjøre. Det var to leire da. Den ene mente at riv de gamle murene, bygg en skikkelig stor og flott kirke i nærheten her. Men heldigvis da, så kan vi si de konservative kreftene de vant. I løpet av halvannen års tid så sto kirka ferdig igjen. Sånn som de da syntes at den skulle være. Det var jo en del ting da som man var uenig om da også, mellom annet tårnet. Men de bygde et flott tårn, som da ble stående helt opp til 1970, omtrent. Og der, da ble den jo
laget det, den takrytteren som er nå, da, etter mye krangel og mye uenighet. De gamle steinkirkene, de hadde skulpturer på kor og på skip. På Ranumkirka er så å si alle skulpturene i koret. Det ser ut til at det er det mest forseggjorte. Og så var det to sidealter som vi enda kan se. Det søndre, det var for kanskje den helgen som kirka var bygd til. Eller det kunne være for Hellig Olav, for han var jo ekstremt populær i Trøndelag. Og de fleste kirkene hadde et eller annet med han å gjøre. Her er nordre alterstuke, eller sidealter, som i middelalderen var via Jomfru Maria. Og her har det da sannsynligvis i middelalderen vært en statue av Jomfru Maria. Men det kom jo bort under billedstorminga da, sannsynligvis, etter reformasjon. Så i stedet så er det nå en nyskåren Kristus på korset der. Hvis vi ikke ned på gulvet her, så har de bevart litt av de gamle steinsettingene som var i kirka før gulvet kom inn på 1700-tallet. Det fortelles da at i restaureringen i 1878 så brøt de opp en del av helliggulvet, og under der fant de en del skjelettrester. Det minner oss jo om den tid på 1600-1700-tallet, da de kunne gravlegge sine døde inne i kirka mot en klekkelig sum. Hvis vi går i det som heter sakristiet, der kan man begynne på skulpturprogrammet. Når vi ser på den portalen her, så var den da i middelalderen utgangsportalen for presten. Så det var han som gikk inn og gikk ut her i koret. Og den portalen er jo fantastisk. Den er et godt arbeid fra midten av 1100-tallet. Med de fine søylene, med den romanske buen, og ikke minst tympanonfeltet som vi ser her. Tympanon, det er et felt over buen. Og der finner vi to dyr som står vendt mot hverandre. De ser tilsynelatende helt like ut. Men hvis vi studerer dem nøye, så ser vi at det ene hadde kløer, eller høver, og det andre har klør. Sannsynligvis så kan klovdyret være en okse, og så kan det med klør være en løve. Mellom de to dyra så er det en ranke, det kan være en lilje, det kan kanskje være symbol på et tre, kanskje livets tre. Og så er det to dyr som biter de to vi har snakket om her. Det kan være en drage, en slange, det kan være at de dier, eller det kan være at de biter dem. Vanskelig å tolke. På veggen, skipets vegg, der er det to masker. Den ene holder liksom handa over øyet, og den andre rekker tunge. De har vært tradisjonelt utlagt som Peter og Paulus, men det er det nok ikke. Det er to nærmest grotesker. Den aller fineste skulpturen kanskje, den er en nisje på utsida der. Det er en figur, en romansk figur i marmor. Dessverre så er det slått av halvparten av hodet, men den er tolka som å være Kristus. Den har en kappe her, og så har den det berømte seierstegnet. Og så har den en bok på fanget. Det er tolka som livets bok. I livets bok står vi alle oppskrevet, og der skal da Kristus stå på dommens dag og fortelle hvor vi skal hen. Den nisjen som den står i har en historie som ikke er verifisert, at det var en åpning der i middelalderen også.
slik at de spedalske som ikke fikk lov til å komme inn i kirka, de kunne stå på utsida og kikke inn på presten, og de kunne få sakramentet der. Det her er sørveggen av sakristiet fra 1600-tallet. Det interessante er selvsagt den figuren som står i gavlen. Den er fra middelalderen, og den er helt klart stått opprinnelig en annen plass. Også en figur som holder tunga ut av munnen, nærmest som man skulle tro kanskje det er en person som er hengt. I den sørøstre korveggen, der er det murt inn et hode. Den er en person med flott svinget barter, men den har nærmest øre, dyreøre på hodet. Tradisjonen sier at ja, dette er et eksempel på at det er selveste styggen selv, det er djevelen som er murt inn her. Vinduet på østsiden av koret er sannsynligvis det første som ble laget her. Det er absolutt den eldste delen av kirka vi har med å gjøre nå. Og over det vinduet, som er i fin romansk stil, så har vi en overligger som er en figur som vi kaller på engelsk for Green Man, altså en grønn mann. Det navnet har de fått fordi at det er et bladverk som går ut av munnen på vedkommende. Den finnes på mange kirker i Normandie, og i England og i Skottland. Det er de håndfaste skulpturene som vi har igjen fra middelalderen. Og så har vi en Kristusfigur som vi i dag har en kopi av som henger her. Men originalen den er på museet i Trondheim og kan studeres der. Ranum kirke har gjennomgått mange endringer i forbindelse med nybygging og restaureringer. Takrytteren på dagens kirke har vært der siden 1987, og mye av kirka ellers er etter hvert tilbakeført til slik den var etter reformasjonen. Vi har et funthus i vest, et våpenhus i nord, og flere portaler er gjenåpnet. Ranum kirke har i dag ca. 300 sitteplasser og har et galleri over inngangen i vest. Mye historie sitter i de solide murveggene, og mer historie skal nok skrives fra det flotte kirkebygget på Elvemern.